Ja, tusen takk, Trank Idiots. Vi skal få høre mer til dere senere. Veldig bra. Gi ungdommen en gitar og en mikrofon før idretten tar de. For idretten tok neste gjest, Torstein Andersen Aase. Han skal fortelle hvordan det gikk. Varm applaus til Torstein. Ja,
Ja, det litt uvirkelig å stå her og fortelle om hvordan fotballen tok meg. Jeg så ung, 25 år, og snakker om karrieren min som gikk galt. Men jeg skal begynne med å snakke, eller fortelle historien om når jeg bestemte meg for å slutte. Det var en junidag i 2012, 32 minutter ut i en cupkamp mot Asker. Da hadde det vært en tøff periode på 1,5-2 år. Og så i løpet av disse 32 minuttene så hadde jeg fått den følelsen som man får når man reiser seg raskt opp etter å ha ligget for lenge. Så du får litt sånn blackout og du klarer ikke helt å se hva som rundt deg. Jeg løp rundt på banen og spilte med, på tippeliga-lag, Stabæk da, og så ingenting. Og så etter 32 minutter så kom det et innlegg fra høyrekanten, og jeg skulle opp på headen i mål, men ble dyttet av stopperen på Asker. Så fikk jeg ballen i siden av hodet. Og jeg hadde hatt en del hjernerystelser fra før. Jeg hadde hatt 8 stykker. Jeg hadde vært på blant annet på sykehuset grunnet det, og vært lenge ute, så det var en litt sånn, kom en betinget reaksjon akkurat i det øyeblikket. Og jeg la meg ned og fikk litt rykninger i kroppen og følte meg veldig, veldig dårlig. Og det endte egentlig med at jeg i det øyeblikket jeg lå ned på bakken der og jeg så fysioterapeuten løpe ut, så sa jeg til meg selv at nå skal jeg aldri spille profesjonell fotball igjen. Og det har jeg heller ikke gjort. Jeg spilte for KFM i fjor og vi rykket opp til Obos-ligaen, skulle bli profesjonelle. Da kjente jeg på igjen på den følelsen av at det livet passet ikke for meg. Men så, hvordan kom jeg til dette punktet? Jeg hadde nylig en samtale med foreldrene mine hvor vi snakket om hvordan jeg var som liten, og da gikk det igjen at det var et prestasjonskrav der. Men likevel, det skal litt til da, å finne ut at noe jeg har brukt så mye tid på ender opp med å gi meg på toppen av min karriere som 21-åring. Men det gjorde jeg, og hvis jeg ser tilbake så bestemte jeg meg tidlig for å, jeg var veldig fokusert på å bli god i fotball. Jeg tror det veldig mange som kanskje det noen her også som tenker at de skal bli gode. Og det var jeg var tidlig opptatt av det. Jeg ble fortalt at når jeg var 12 så sa jeg til pappa nå kan jeg ikke spille med de på min alder lenger. Altså, de ikke gode nok. Og det høres kanskje kynisk ut av en 12-åring, men det var der jeg var. Det var mindsetet mitt. Jeg skulle bli best, og da kunne jeg ikke være med de på min alder lenger i min klubb. Så da begynte jeg å spille med de som var eldre. Begynte først med de som var 2 år eldre. Og så, når jeg var 14-15, så fikk jeg dispensasjon til å spille herrefotball og spilte for A-laget mitt Nordstrand, da, som var moderklubben min. Og etter hvert, når jeg var 14, så begynte det å få litt... Jeg begynte å bli lagt merke til. Jeg fikk Statoil-prisen for den største talent i Norge mellom 14 og 21. Var på TV2, og det var galla, og det var full pakke. Jeg var ganske storvokst, så jeg tror ikke folk tenkte at jeg var 14, men jeg var 14. Jeg var 14 i hodet, jeg husker det nå, at det var en overveldende opplevelse. Og så begynte det da å bli tilbud og fra utland og innland. Jeg var på prøvespill i Start. Trente med Bård Borgersen. Han var ikke så hyggelig. Han var veldig hyggelig da, altså. Han var veldig hyggelig. Men det var også en fin opplevelse. Det var litt langt å reise, så jeg endte opp i Stabæk da. Jeg kom inn i et gulllag. Vi vant jo gull det første året jeg var med der. Og det var overveldende. Det var Daniel Landskog, Vegard Pall Gunnarsson, Allan Sinjo. Det var stjerner, ikke sant? Jeg var 16 år gammel, og neste mann i rekka var vel 18 eller 19. Det var, altså de eldste kunne jo vært faren min, nesten. Så det var en ny opplevelse. Og jeg hadde mange oppturer med fotballen. Jeg opplevde ting som jeg tror jeg aldri kommer til å oppleve igjen. Jeg opplevde å score mot Rosenborg. 2-1-seier. Vant 2-1. Jeg skårte, ble byttet inn til pause. Skårte og ble byttet ut igjen før omgangen var ferdig. De ville ha litt forsvarskraft. Da. Og jeg opplevde å spille Champions League mot Valencia på Mestalla. 45 000 tilskuere. Jeg var 17 år, kom opp av... Det var et forferdelig rart opplegg. Du kommer opp og går en sånn 20 meter opp en trapp, så kommer du ut på stadion. Jeg husker første gang, når jeg kom ut der, 45 000. Det var
vild opplevelse. Se bort og så ser jeg superstjerner. David Villa, David Silva. Stjerner for de som, som følger med på fotball. Og så opplevde å spille for med flagget på brystet. Stor opplevelse. Men så var det en del nedturer etter hvert. Det var mye skader. Jeg har hatt en del hjernerystelser. Det mye skader i fotball. Det en tøff idrett. Og andre idretter så det også mye skader. Og det tålte jeg dårlig. Jeg tror jeg tålte det dårlig fordi jeg var ung, og fordi jeg hadde veldig høye forventninger til meg selv. Satte høye krav til meg selv, som man så igjen fra når jeg var liten, men likevel da det også utviklet seg enda videre, fordi den illusionen om hvem jeg skulle være som fotballspiller, og hvem jeg skulle bli, ble fjernere og fjernere fra den jeg var i øyeblikket. Så da tålte jeg, håndterte ganske dårlig de skadene, og jeg håndterte dårlig det å ikke leve opp til mine forventninger, som jeg satte meg selv, og som andre satte meg selv. Det var en jobb også, ikke sant? Det vanskelig å forstå helt den forpliktelsen du har, også til den kontrakten din, når du er ung. Men det utviklet seg i hvert fall, og ble en del av den, det som var min nedtur. Jeg begynte å slite med å forberede meg til kamp. Kampen var liksom det, hvis du ser for deg kampen som objekt, så var det det som var utfordringen min da. Hvis jeg hadde kamp søndag, så var det liksom stille og rolig søndag kveld oppi her. Og så mandag morgen så begynte jeg å tenke på nytt på denne kampen, som var da om 6 dager. Da det ikke mange dager igjen i uka, det var i hvert fall ikke det for meg. Og det begynte å gå ut over søvn, det begynte å gå ut over tankene og følelsene jeg hadde knyttet til fotballen. Men ikke bare fotballen, andre ting også, det sosiale. Det forsterket egentlig de tingene som fotballen krevde av meg. Den krevde av meg at jeg skulle være ensrettet, fokusert, dedikert. Prioritere snakker vi om. 24-timersutøveren er jo et spennende uttrykk som jeg ikke synes helt hjelper. Fordi det er jo av og på bryteren man gjerne skal ha når man driver idrett på fulltid. Jeg hadde ikke den av og på bryteren, så jeg hadde 6 dager i uka som var fullt kjør, og jeg prøvde å komme i riktig spenningsnivå. Man takker jo også om det, spenningsnivå, komme i riktig spenningsnivå til kamp. Og det klarte jeg jo, men det kostet for mye. Og derfor så bruker jeg et begrep om meg selv og den situasjonen jeg var i, om det å gå i null. At når kampen kom på søndag, eller når det skulle være, så hadde det kostet så mye, så jeg måtte liksom en god prestasjon eller en scoring, eller det var liksom å få det opp til overflaten igjen, sånn at søndagen, kvelden gikk fint, og kanskje uken etter gikk bedre. Det er jo ikke levedyktig å holde på sånn og ha et sånt forhold til idretten din og jobben. Og det var det heller ikke. Det ble verre og verre, og jeg slet mer og mer med søvn. Og endte opp å gå i behandling for dette. Samtidig som jeg spilte kamp hver søndag. Jeg har et bilde av meg selv, og jeg scorer mot Lillestrøm i 2012-sesongen. Når jeg vet hva jeg holdt på med på siden av behandling, hjelp og tanker, og samtidig så løper jeg jublende etter en scoring. Føles fjernt, og det illustrerer den motsetningen da, som folk tenker at kanskje ikke kan være tilfelle hos idrettsutøvere. Men for meg så var det virkelig. Og dette her, akkurat den historien der, var noen uker før da. Så det var egentlig veldig kort min litt oppsummering av det som skjedde, og hvorfor jeg snakker om dette. Og saken er at det er ikke en unik historie. Jeg tror kanskje det at jeg ønsker å snakke om det, og jeg har kommet forbi det, og klarer å snakke om det, og formidle det, det kan være, det er ikke mange som gjør det kanskje, men det er ikke en unik historie, og det er det som gjør at folk kjenner seg igjen i det, og kan bruke det til noe. Og så kan man snakke om det, og da blir det ofte bedre, sånn at man kan holde seg unna disse ytterpunktene, for det tror jeg ikke. Jeg tror det er viktig å finne balanse, noe jeg ikke hadde, mellom både skole, sosiale og fotballen, som skal være en del av det hele. Så ja, det var det. Vi gir Torstein en varm applaus. Så ber jeg Dag Otto og Tala komme opp. Skal vi gi dem også en skikkelig velkomstapplaus her?
Tallak, starta litt med det. Den mest ukjente, selv om du begynner å bli kjendis her, du også. Vi har kjent hverandre lenge. Du har skrevet en bok nå, en bok nummer to. Andreas Aase her sa at du var en sviker. Du hadde forlatt hans forlag. Ja, jeg fikk aldri noe tilbud. Ja, det kommer nok nå. Du har gitt ut på ABU forlag en bok som heter Innbytterpuls. Ja. Og den handler jo faktisk til forveksling. Det er egentlig, jeg tror du hadde brukt Rosten sitt, sin historie som forbilde, som forelegg. Jeg synes det var veldig interessant å høre på. Ja. Og for meg er det først og fremst en fortelling om mot. At en relativt ung mann tør å stoppe opp og tenke litt store tanker og si at dette er ikke noe for meg. Mm. Selv om man har forventninger. Og så er det, synes jeg det er veldig mot at han tør å fortelle det. Ja. For jeg tror det er mange som opplever det samme uten å fortelle det. Kommer tilbake til det. Dag Otto, hva var dine assosiasjoner når du hørte på Torstein? Nei, jeg synes det var utrolig interessant å høre. Jeg ble overrasket når du sier du er bare 25, for du høres mye mer moden ut. Og jeg kan ha hørt tilsvarende historier i mange andre idretter. Og spørsmålet er jo, er det du som legger presse på deg selv, eller er det omgivelsene? Hva mener du kunne ha vært gjort annerledes enn at du kanskje hadde fortsatt? Altså, alder er en viktig faktor her. Altså, det er ting man ikke kan endre på. Idretten tar folk tidligere og tidligere, og det er noen konsekvenser av det, tenker jeg. At for når man er yngre, så er det litt vanskeligere å forstå ting. Og det med mine egne forventninger, andres forventninger, ikke sant? Ofte er det jo foreldre som er veldig tett knyttet opp til idretten og trening og kamp og sånne ting, og da er det vanskelig å skille noen ganger. Mm. Mellom hva som er ens egne forventninger og andres. Jeg hadde jo en pappa som var nært, fulgte meg nært opp. Og det var jo en utrolig ressurs. Og samtidig så er det jo også en investering fra alle sin side da, når det er et sånt prosjekt. Men det, foreldrene kan være en ressurs, men det kan jo være et presse. Altså, jeg har jo opplevd en del hvor foreldrene har større ambisjoner enn barna nesten. Og de kan knekke fullstendig. Personlig har jeg vært toppidrettsmann, men det er jo et unntak, for jeg begynte når jeg var voksen. Ja, jeg tenkte vi skulle ta den, selv om du er en kjent person, Dag Otto, ta litt den historien der, for du, ja, det... vi må høre litt om det. For du, ditt innsteg var så utrolig annerledes enn Torsteins. Ja, altså, korthistorien det er jo det at i ungdommen så var jeg en rastløs type som egentlig fant meg ikke til ro på skolen og sånn. Jeg likte alt mulig annet. Men jeg havna til slutt i militæret, og der var jeg fallskjermjeger. Og det var kanskje det viktigste året jeg har hatt i mitt liv, for jeg ble kjent med meg selv. Altså, hvor går mine grenser hen? Og hvor, jeg var langt unnenfor komfortzonen, det var jo alle der. Men det var en styrke, og holdt på å verve meg, men jeg endte opp i politiet, og jobbet jo her i Kristiansand. Jeg traff plutselig en kollega, en dame som har sittet i resepsjonen når jeg jobbet. Og du har jo vært i politiet. Så jeg hadde slått meg til ro. Ja. Kjøpt hus i Vågsbygda og truffet Ellen, som senere ble kona mi. Og så er det en kompis som ringer og sier at jeg har en utfordring. Jeg meldte på et sykkeløp. Så syklet jeg da 13 miler i Arendal i 79, da var jeg 23, og ble helt bitt av basilen. Og så år etter så holdt jeg på å stryke med i en alvorlig fallskjermulykke. Og da trodde jeg at jeg var ferdig i politiet, og kanskje måtte jobbe på hittegårdskontor og sitte der og gnu resten av livet. Hva skjedde? Du knuste... I fritt fall så hykket skjermen seg rundt beinet, og kneet lå på innsida her, og leggen lå ved siden av, og jeg har slitt både leddbånd og korsbånd og menisk og alt. Men jeg beit tennene sammen. Altså, jeg hadde i hvert fall tro på meg selv, og det tror jeg er veldig viktig. Altså, skal du oppnå noe, så må du ha tro på deg selv, og lang historie kort. Jeg gikk hos Torkelsen, faktisk. Tom Torkelsen, der gikk jeg hver dag, både morgen og ettermiddag. Og tøyde og bøyde, og etter et halvt år så kunne jeg sidde på sykkelen i min stilling igjen. Og så begynte jeg å sykle. Mm. Så jeg begynte jo når jeg var voksen, og hadde en utdannelse å falle tilbake på. Så sånn sett så føler jeg meg privilegiert. Men jeg skulle jo ønske jeg hadde begynt før, sånn som du. Men da er jeg ikke sikkert å holde på så lenge, for jeg holdt på til jeg var nesten 40. Men jeg holdt på å slutte karrieren min noen år før, fordi ja, si jeg gikk i kjelleren. Det, jeg gikk jo i kjelleren, sånn som du, men det var rett og slett... Banalt, fordi at jeg var veldig nærme å vinne et VM i Japan i 1990. I siste runden av 270 kilometer så krasjede jeg sammen med en mann, og vi var foran. Han velta, og jeg velta det, og han rettet på styret og kjørte videre og ble hentet av en mann, og de fikk gull og sølv. Og jeg ødela sykkelen. Og det høres jo ganske teit ut, men jeg tappte mye penger og mye prestisje, og lullet meg inn i at jeg synes synd på meg selv, og gikk i kjelleren, som du kan kalle det.
Jeg sier når folk i kjelleren, sier jeg du ikke i kjelleren, for du halvveis ned trappa, for vi har mye mer ressurser enn vi tror. Mm. Men da lot jeg meg på en måte komme inn i den der sirkelen, og holdt på å slutte sånn som du. Bestemte meg for at det her orket ikke mer, men jeg hadde innerst inne lyst til å fortsette. Og så kona mi tvang meg til å gå til en psykolog. Og jeg hadde ikke tenkt å gå til psykolog, jeg trodde ikke jeg hadde behov for psykolog. Men når jeg var der, så skjønte jeg at jeg hadde en depresjon. Mm. Men jeg hadde trent et år og visste ikke om annet enn at det ble bare dårligere og dårligere. Og du hadde noen tvangsgreier som gikk og gikk. Og jeg er veldig glad for at jeg kom til den psykologen, som med hypnose og samtaler og alt fikk meg til å snu, få tro på meg selv igjen. Og så fortsatte karrieren to år til, og var faktisk VM i Oslo i 93, nær ved å vinne igjen. Men jeg var i hvert fall der, og fikk en ferdig avslutning på karrieren. Ja. Så jeg gjorde ikke sånn som du har sluttet, men jeg hadde ikke klart det uten hjelp, for å si det sånn. Jeg fikk veldig god hjelp, og det er jeg i hvert fall veldig glad for. Mm. Mm. For jeg kan se tilbake på at jeg bestemte meg selv for å slutte, og det gjorde jo du. Du bestemte selv å slutte. Ikke fordi du var for dårlig, men fordi du ville gjøre noe annet. Absolutt, og det var jo det som føltes rart, tror jeg, for mange som var nær og rundt, nært meg i omgivelsene, at tilsynelatende, uten, kanskje utenom de som kjente meg aller best, men tilsynelatende så var jeg jo kanskje på vei oppover her etter mange skader. Hadde gikk til sett med flotte fysioterapeuter og fysiske trenere som fikk meg i gang igjen og fikk starta opp kroppen på nytt etter mye skader. Så sånn sett så gikk ting veldig oppover. Men på en eller annen måte så føltes det som ting hadde kostet for mye. Mm. Prisen, jeg kunne ikke begynne å betale tilbake den følelsen eller den opplevelsen jeg hadde av hva dette hadde tatt. Både en ting er skuffelsen over ikke leve opp til forventningene, men det hadde tatt av det sosiale livet mitt på videregående, som jeg ikke var en del av. Hvor jeg var på skolen 3-4 timer i uka. Og prøvde å skulle også leve opp til forventningene på skolen. Så liksom det var en totalpakke som var veldig ubalansert. Så for meg så jeg tror nok det var, men for å svare på det, altså det var mitt valg, og det var nok rart for folk rundt. Mm. Men etter hvert, når det har begynt å komme opp hva som var tilfellet, så blir det annerledes. Problemet er kanskje at du ikke hadde noen til å si stopp for det. Mm. At alle ville det vel, og du gjorde det bra. Mm. Men av og til er det viktig å ha den personen som kan si at nok er nok. Mm. Og det tror jeg er kjempeviktig også. Og det er noe med det at fotballen mangler et litt, eller idretten også, som jeg sa på slutten her, at det mangler litt den der forståelsen for at ting kan ha begge deler. At et menneske kan inneholde både gode opplevelser og en dårlig stemning i seg. Og det kan være litt vanskelig å forstå når du ser noen utfolde seg på sitt potensiale på en bane, så tenker du at det kan jo ikke gå at denne personen ikke har det bra. Mm. Alle ser på den, alle, det er på TV. Ja. Tenker du, Torstein, at du, hvis du hadde fått den balansen, eller noen hadde hjulpet deg med den da, sagt at du må ikke være så ensidig, du må gjøre sånn og sånn. Skulle du ønske at du hadde fortsatt å spille nå? Det er kanskje et litt frekt spørsmål, men ja, det er et veldig vanskelig spørsmål, altså. For du har jo faktisk, så fortsatte du jo. Mm. Du rykket jo opp med KFM, ja. Bøtta inn mål, hadde det sikkert veldig gøy, og så kjente du på at når du kom opp i profesjonell Obos-liga igjen, nei takk. Ja, det var rart. Jeg fulgte en kompisgjeng opp, og vi lykkes veldig. Og så kom den, og så var det en fantastisk opprykksopplevelse. Det var enormt. Og så falt det innover meg dette nye det året som kom. Og så bare kjente jeg at dette her, det er ikke for meg lenger. Men så ligger det jo en del av meg som er ny, og som når man har det bra, og nå når jeg har andre ting, så tenker jeg at oi, kanskje det kunne gått nå. Men det er jo ikke for sent. Nei, det er ikke det. Bård sitter i salen. Ja, ikke sant? Vi skal komme tilbake til det. Men Tarlak, din hovedperson i boka Innbytterpuls, ja. Halvard. Ja. Ja. Si litt om hans vei og hva som skjedde. Han er vel egentlig en klisjé. Så begynner jeg med det, så håper jeg folk blir overrasket etter hvert for at historien tar den vendingen. Men det hentet mye fra mitt eget liv, det hentet fra det livet som jeg har hørt for eksempel mange fotballspillere eller tidligere idrettsutøvere har hatt, som Klaus Lundekom har stått frem med blant annet.
Og det går på noe av det Torstein sier, at du holder på i så mange år, du profesjonell, du 24 timers utøver, du spiser og drikker og alt riktig, og så kommer den dag hvor du ser ikke meningen med det. Hva vitsen med dette? Jeg har banken full av penger, jeg har ingenting å gjøre, og jeg har det vondt. Og han hadde forsaket utrolig mye. Han, hovedpersonen her, vi kan jo røpe det, hadde skaffet seg kone og barn, han var glad i de begge, men hun måtte forlate han. Ja. Ja. Ja, og da, det er tatt fra, jeg skal ikke si hvilken person det er, men det er tatt direkte fra en tidligere toppfotballspiller som jeg har fått høre da. Ja. Han, etter hvert så får han, vi kan ta litt av historien, han får et kraftig psykisk sambrudd, det er beskrevet, og han reiser seg igjen, om enn i knestående, som det heter. Ja. Men med god hjelp av nære og gode kamerater, og profesjonell hjelp. Ja. Og sånn, sånn omtrent slutter boka, så skal vi ikke røpe alt, alt underveis for potensielle lesere her. Men det starter med fryd, ikke sant? Det synes jeg er viktig. Det starter med en pur glede, idrettsglede, fra barndommen av. Ja. En fantastisk fryd. Det, det er noe av det fineste en har med seg i livet, tenker jeg. I hvert fall inntil en får barn. Og det var jo sånn vi begynte. Vi var jo veldig tidlig ute. Men vi drev det selv. For vi var jo ikke noe profesjonalisert klubb eller sånt, så vi øvde på Løkka, så tok vi med i turneringer og på kamp, og så øvde vi litt mer. Men det var hele tiden vi som drev forover. Og vi holdt, altså vi levde normale liv ved siden av. Vi gikk på skolen, og vi dro på Interrail, og vi... Alt det som vanlige ungdommer gjør. Og det tror jeg var lurt, for hvis jeg skulle satse sånn som Torstein da jeg var 12 år, så jeg hadde ikke skjønt noen ting. Nei. Nei, jeg tenker på det, du var jo topp i det, det var når du ga det, men det finnes jo veldig mange som føler seg som tabere veldig tidlig. Og jeg tror idretten er kommet litt galt ut, fordi at vi skal jo spesialisere omtrent når de er 5, 6, 7, 8 år, og tenk hvor mange tabere der rundt forbi. Jeg husker en som jeg er onkel til, han elsket å være på treningen i samme gutta når han var 8-10 år, men han kom grinende hjem hver gang, fordi han ble aldri brukt. Han var jo ikke noe god til å spille, men hans prestasjonsangst ble jo så stor til slutt at han klarte ikke å prestere noen baller rett foran ham. For det at forventningene, så hvis de ikke er klare å prestere noen, så får jeg ikke lov til å være med. Så det er utrolig mange som havner utenfor et godt miljø, og hva er viktigst? Det er bare noen bitte få mennesker som klarer å leve av det, sånn som du og meg har vært privilegiert og klart å gjøre. Men det er tusenvis rundt her som kunne hatt det gøy og kanskje vært vekk fra et annet miljø, fordi at de hadde venner og lag rundt seg som tog seg av dem, i stedet for at de følte seg utenfor, fordi de var kanskje ikke gode nok. Og så ville de ha blomstret i 14-15-årsalderen, kanskje også, men det viktigste er å ha det gøy. Jeg var med og stiftet MOT, og det er jeg veldig stolt av, ikke fordi at MOT gjør en god jobb, og det handler jo om å holde folk inne i sirkelen. Ja, det er en ideell stiftelse som jobber blant barn og unge. 60-70 000 skoleelever i året får besøk av MOT, og begynte å bli store i utlandet også. Men jeg jobber ikke der, jeg bare sitter i styret. Ja. Men der snakker du om bredden. Ja. Elitidrett er jo noe annet, men det er veldig få som lykkes. Vi må ikke glemme det når vi begynner ned på grasrota. Min sønn var god til å spille fotball. Han var kjempegod på ski og god i håndball og alt mulig. Han ville ikke spesialisere seg. Og spilte på Lille Express. Ja. Men han fikk beskjed om at hvis ikke du spiller fotball hele vinteren, du får ikke lov til å spille håndball, så får ikke du lov til å være med på laget. Det er jo feil når de er 10, 11, 12 år. Idrettsglede er jo mye viktigere enn at noen få skal bli gode. Ja, gir dere på. Ja, altså, jeg tenker det er så sant, og litt av greia med fotball og idretten i Norge som er så viktig, er at den har et ansvar også. Den har et ansvar, den tenker at ansvaret er, eller formålet, motivet er å skape toppidrettsutøvere, men før det så ligger det jo et motiv om å skape mennesker som kan ha det glede med andre i et fellesskap, som kan samarbeide, som kan utvikle seg og fokusere på å gjøre andre gode, gjøre seg selv gode. Også gjøre de litt klar for livet, generelt, arbeidsliv og sånne ting. Altså, det er ingenting jeg har lært mer av enn den utdannelsen jeg fikk som fotballspiller, fra jeg var 7 til jeg var 20. Unnskyld at jeg har brukt munnen. Nei, men det er kjempebra. Ja. Det er nettopp det at det er det jeg sitter igjen med nå, er jo det vi kaller garderobekulturen. Det er det som er den største gleden jeg tenker tilbake på.
samholdet og gleden ved å snakke om alt mulig annet. Altså, det kunne sikkert vært høyere nivå noen ganger på samtalene, men det ikke det som viktig, kanskje. Altså, det å samarbeide og finne glede i at både du selv gjør det bra, men også andre gjør det bra. Det også en annen ting som jeg tenker at fotball, eller idretten i Norge og fotball nå blitt litt sånn mistet litt. Det der med at du selv skal gjøre det bra på bekostning av andre. At du, i stedet for at fellesskapet kan finne en vei sammen. Teamfølelsen. Ja. Men hvordan er det i sykling da, Gotto? Det er vel omtrent likt, er det ikke ja, det? Altså, det er veldig mange som sier at sykling er en individuell idrett, men det er jo ikke det. Nei. Altså, Tore Husvold hadde ikke vunnet en grønn trøye eller Tour de France-etappe hvis ikke de andre gjorde alt for å hjelpe han og offre sine muligheter. Så ja. Det er en lagidrett. Og livet består jo av lagidrett. Har du en samboer, så er det jo et team. Du må ta forhold. Og har du barn, så er det litt større team. Uansett hvor du jobber hen, så må du jo være avhengig av og jobbe sammen med andre. Noen er bedre enn det, men de har kanskje andre kvaliteter, og de aksepterer de. Mm. Men en annen ting som jeg tror viktig i dagens samfunn, for jeg hadde besøk av helsedirektøren, det over et år siden, men han sa, i Norge, verdens rikeste land kanskje, og beste levestandarden, og så ligger vi på Europatoppen i vektøgning blant barn og unge. Mm. Da må vi ikke spesialisere, da må vi få bredden ut, sånn at folk ikke sitter foran dataen 10 timer i døgnet, eller 15. Ja. Men at de blir velkommen inn, uansett om det er fotball eller håndball eller you name it, bare de kan være med i gjengen og holde litt aktivitet. Vi har det så hektisk at vi kjører ungene til barnehaven og til skolen og til byen. De får ikke hverdagstrim. Nei. Hvordan er dette? Det har jeg lurt veldig mye på. For jo mer jeg ser sykkel, jo mer forstår jeg at det er et lite forstår. Men hvordan er dette her med kameratskap? Det er jo profesjonelle utøvere. Men jeg regner med at du... Når du stiller på startstreken, tror du for altså bare skal være hjelperytter? Ja, men bare? Ja. Jeg sitter i styret med Rune Bratseth, og han skryter at han har vunnet mot England og Brasil, men så har du ikke skåret et eneste mål. Nei, men han stod i forsvar. Og han var jo med og vant. Ja. Så sier jeg har faktisk vært med å vinne Italia rundt, som er verdens nest største løp. Mm. Da stod de norske aviser at Andy Hemsen fra 7-11 vant. Ja. Da gått og løret som ble bare nummer 89, 1 time og 10 minutter etter. Mm. Så ikke noe at de hadde gitt blod etter et år. Og det er jo akkurat det samme som du er i forsvar, eller legger innlegg til en bedre målskårer som du er, så er jo du som jubler, men laget har jo gjort mulighetene for det til å score. Og sånn er det i sykkel også. Men er det kamerater? Ja, ja, visst. Men du flytter jo fra lag til lag akkurat som du gjør i fotball. Så de er kamerater, absolutt gode venner, men det er jo ikke alle som liker hverandre. Nei. Sånn tror jeg ikke det er i alle lag heller. Nei. Dessverre. Men sånn er det ikke for alle jobber heller. Nei. Vi skal be våre venner i bandet kommer opp igjen, og så skal vi, etter de har spilt sin lille rolig visesang, så skal vi ha en liten pause for publikum, og så kommer vi tilbake og fortsetter den debatten. Takk så langt. Jeg kjente jeg kunne relatere meg veldig til han fotballspilleren med å gå lite på skolen og få lite søvn og sånn. Det er jo på en måte litt av abore med rockelivet da. Eller sånn. Jeg ville bare si det. Oh,
Har dere hørselen i behold? Ja, ja. Det var koselig musikk. Ja, koselig var det ikke, men jeg synes det var dødt. Det var heavy. Det heavy. Og jeg, det som må kunne sies at disse har også, de som har litt forstand på det, kunne i hvert fall skjønne at disse har øvd. Ja, det ser jeg. Det ikke noe med at det bare å gå opp og bare spille vilt. Nei, det så det øving også innenfor kulturen, innenfor den form for kunst og musikk. Så jeg synes det var dødskult, for å si det litt moderne da. Og du, Talak, det var jo du som ville ha de. Ja, altså, jeg ble jo veldig glad når jeg så han vokalisten hadde mot den. Ja. Her var så, for det er mine store helter. Du må si litt om det, ikke sant? Si litt om de inspirasjonskildene til, du har hatt til det å skrive, fordi at det er jo en kunst. Ja, men det er mer sånn at jeg har sikkert ikke lest noe mer enn noen andre, eller hørt noe mer enn noen andre, men heldigvis har jeg aldri mistet evnen til å glede meg, og det synes jeg er fett. Mm. Og det kan være ting som objektivt sett ikke er fett, og det har ikke noe å være hipp eller sånn, det er bare at blir, det er en av de få tingene som jeg virkelig kan hekte på. Mye mer for eksempel studier og yrker og sånn. Mm. Og da går det til enhver tid masse kule ting og rundt i huet, så på et tidspunkt så stopper jeg, da fikk jeg kontakt med Jannicke Svardal som sitter der på første rad, og det er hun som har tegnet hele det coveret. Ja. Da, hun spør, det er et selvstendig kunstverk. Så skal jeg klappe for henne. Jeg har lovt at hun ikke skal dras frem på scenen. Hun kommer fra Bergen, og hver gang hun er her, så må hun opp på scenen. Og jeg har lovt i dag at hun skal få slippe. Hva akkurat da hun ville, men skulle ha to tegninger. Det var min sønn og Lemmy. Ja. Så. Men ikke sant, Torstein, dette her med balanse. Talak, det har det ikke alltid vært i ditt liv. Det har aldri vært i mitt liv. Nei, det har du sikkert rett i. Men du studerte juss. Ja. Jeg skal ta bare kort historien. Du gjorde det veldig bra. Ja. Ja, du gjorde en bra, du er såkalt laud, som er viktig innenfor jussen. Og du begynte å jobbe i politiet etter hvert, ikke sånn, og gjorde det veldig bra der også. Det har vi fra din tidligere sjef. Og trivdes egentlig veldig bra, men så møtte du veggen, som det heter, og siden har du ikke vært i den jobb. Nei. Du har skrevet bøker, du har skrevet din andre bok nå, og du har en samboer som sitter her, og du har en sønn som ikke sitter her, som burde vært her, ja. Selv om han ligger hjemme og sover. Ja. Så på mange måter har du det bra, og altså, du har gått i terapi, det har dere to, og hatt behov for det. Jeg burde sikkert, jeg har drevet masse terapi selv. Vi har hatt mye terapi. Vi har hatt mye terapi. Jeg har vært terapeut i mange, mange år. Og
poenget er jo at jeg tenker at vi alle lever noenlunde brukbare liv. Til dels nok så bra liv, til dels verdige liv, det har jo du og meg snakket mye om. Ja, altså det er jo skammen som er den største fienden min, for å si det sånn. Så jeg er litt shaky her i kveld, for å si det sånn. Ja, det men jeg kjente meg veldig godt igjen i begge de sine historier når det kom til disse tingene. For det er veldig mye av de samme tingene som går igjen, som plager en. Bare tenk, når du studerte og måtte lese knallhardt før eksamen, ikke sant? Sånn som du nå, Torstein, du studerer psykologi, nettopp hatt eksamen, du er midt i en eksamensperiode egentlig, nettopp ferdig. Midt i studiet, det er knallhardt, ikke sant, opp mot eksamen. Men det du da hele tiden måtte gjøre, ta deg på, spille fotball, lytte til punk, til musikk, lese lødig litteratur, ja. Altså finne andre ting som balanserte det vanvittige presset opp mot å pugge masse. Ja, og det er jo kanskje litt treffende at det gikk i dass først. Ikke hadde den friheten lenger til å styre min egen hverdag. Og jeg måtte møte klokka 5:30 og måtte jobbe ut ettermiddagen. Hvis jeg var student så kunne jeg hele tiden legge inn ferie og pauser og alt jeg ville. Og da finne inspirasjon i det du nevnte. For det er jo det typiske, altså når du en dag tar slutt, så er det jo absolutt ingenting som er gøy. Nei. Eller det er ikke bare ikke det er gøy, det plager den. Ja. Og det er veldig trist. Balanse. Dag-Otto, når du var på det mest treningsintensive og konkurransefokuserte og var midt i ditt kjør, hvordan fant du balanse da? Selv om du kom sent inn og var relativt moden. Ja, så tror jeg nok lettere ser det nå når jeg ser tilbake at jeg hadde ikke helt balanse heller. Og kanskje derfor jeg var på vippepunktet til å gå i veggen selv. Jeg tror idrett kan veldig sammenlignes med næringslivet. Jeg har jobbet 12-13 år i eiendomsmegling, og det er jo et typisk yrke som det er så lett å brenne lys i begge ender. Du blir så opphengt i prestasjoner og skal være månedsselger og årets selger, og så glemmer du det med balanse. Og balanse det er jo det at du må ha tid til å gå med sønnen din på en fotballkamp av og til. Du må ikke jobbe så mye at ikke du har tid til å være med datteren din på en skoleavslutning eller noe. Altså, tenk deg når de ungene er 15-16, og så plutselig så ser du tilbake. Uff, jeg har jobbet livet med, men var det verdt det? Og det handler ikke om kvantitet. For det er helt overbevist om selv, for det handler om kvalitet. Og jeg hadde 200-220 reisedøgn i årene vi bodde i Belgia. Ungene mine var bittesmå og begynte på skolen. Og så flyttet vi hjem når de begynte ordentlig på skolen hjemme i Norge. Og så etter ett år så sier datteren min, pappa, det var mye bedre når vi bodde i Belgia, for da var du med meg hjemme. Jeg gikk tidlig på jobb og kom sent hjem, og når jeg kom hjem så sa det med PC-en og blokka og mobilen til og med til middag. Fordi at det var budrunder og jeg var så opptatt. Så jeg hadde jo ikke kontakt med dem. Så den kvalitetstida som jeg hadde med henne når jeg hadde 200 reisedøgn, det var mer enn nok for henne. Men nå så det er jo noe som handler om balanse, at vi må faktisk investere i familien. Og jeg har ikke vært perfekt, derfor så tør jeg si det. Og vi må investere i helsa. Hvis du jobber mye, så må du faktisk bevege deg litt. Si litt om det, for du er opptatt av det med trening og mosjon, bevegelse. Ja, altså jeg har jo vært toppidrettsmann, men jeg brenner for bredde mye mer. Fordi at stillesitting er den største utfordringen for norsk folkehelse, mener jeg. Og jeg har reist ganske mye rundt. Jeg har jobbet med bedriftshelsetjeneste og langtidssykemeldte. Og ser hvor viktig det er med bevegelse. Og folk, altså de sier jo det. Det er 3 spaserturer på 50 minutter i uka, ja. Med svette på ryggen. Det gir en formidabel helsegevinst. Så folk skal ikke vinne Birken eller Nordsjørytte, men de skal bare ut og bevege seg litt. Og så må vi ikke jobbe så mye at ikke vi har tid til å gå på en fotballkamp eller en skoleavslutning med ungene. Eller, vi må investere litt i det, for da har du balanse. Jeg har flere kollegaer når jeg jobber i gjennomsmeglinger som møtte veggen. Alle kommer tilbake til yrket, for det at du rett og slett jobber livet av det. Og det er det ikke verdt. Det er ikke de med idretten heller. Tallak, du, lenge klarte ikke du å bevege deg noe særlig. Du klarte knapt nok å knytte skolissene. Nå i mange år så har du hatt nesten daglige turer. Nok så lange. Ja, det er det. Ja. Ser ikke ut som hjelper så mye. Jo, det gjør det, for du har gått ned atskillig. La meg si det sånn, den vekta på sykehuset gikk ikke lenger enn 170. Så. Vel, vel. Du er egentlig i god form nå. Du blir fulgt opp veldig tett medisinsk og har gjort det lenge, og du er i god form.
faktisk. Ja, ja, relativt. Så det har vært viktig for deg også? Ja, det er klart det, som Dag Otto sier, det er jo en utrolig nær sammenheng mellom fysisk og psykisk helse. Mm. Og det var jo noe, altså, når jeg først kom med meg, så var det jo det noe av det første, var bare gå tur, rett og slett. Altså, bli svett på ryggen, gå et par timer. Ja. Hvis du gjør det hver dag, så føler du det i hvert fall ikke så dårlig. Du får rensket høy litt. Ja, du får rensket høy og hørt litt musikk og hatt noen fiktive samtaler og koset deg litt. Tenk på noe annet. Så der støtter det fullt ut. Mm. Torstein, hvor mye trener du i dag? Ja, jeg, det er litt av og på. Det er litt sesongbasert. Men jeg spiller jo fortsatt fotball da, nå i Lyn. Jeg har spilt i Lyn i år. Og jeg trener som, delvis som terapi. Ja. Som balanse i min hverdag, som er fylt opp av alle mulige ting. Jeg jobber jo nå med å prøve å nedbalansere balansen, fordi jeg prøver balanserer så mye. Nei, altså jeg spredde meg over så mange områder nå, at nå er det nesten å si litt nei etter hvert. Men det er min lakmustest på hvordan jeg har det, når jeg bruker tid på ulike ting. Fordi for meg så jeg bruker det til å forme min identitet, ved at når jeg bruker tid på forskjellige ting, så betyr de tingene noe for meg også. Når jeg opplever ting, så tenker jeg på det når jeg legger meg. Mens før så tenkte jeg, hvis ikke jeg tenkte på hvordan sist kamp gikk, så tenkte jeg på hvordan sist trening gikk. Eller så tenkte jeg på hva treneren tenkte om meg, eller så tenkte jeg på hvordan jeg lå an i forhold til kortsiktig plan, langsiktig mål, drømmer, ikke sant? Alle disse tingene som man skal skrive opp og ha kontroll på. Eller så tenkte jeg på hvordan treningsdagboken min så ut. Så den bra ut, ikke sant? Og så går reglene. Jeg kunne fortsatt lenge. Mens nå, eller i balanse, så tenker jeg på, hvis det er en dårlig kamp, så tenker jeg på hvordan det er å lese, hva jeg må lese. Hvis ikke, så tenker jeg på familie. Hvis ikke, så tenker jeg på, ikke sant? Så sprer jeg meg på flere områder. Litt sånn forsvarsmekanisme mot det å bli for ensrettet. Og trening er en av disse tingene som jeg bruker for å koble av og skape balanse i hverdagen. Er du frisk nå, altså sånn også fysisk? Er du skadepreget nå, eller har du vært unngått det? Ikke spesielt skadepreget. Det er en småting, men ikke noe sånn. Og en ting som var påfallende, det føles nesten uvirkelig, men rett etter at jeg slutta, så gikk det dager, kanskje en uke, to uker, så begynte jeg å sove igjen. Så begynte jeg å være med venner, være sosial. Det var en utrolig endring der, som var knyttet til det valget om å gi meg og spre meg på andre ting. Så det var også en utrolig endring jeg så. Og tre uker senere så jobbet jeg som pizzabud på Peppes i Groruddalen. Og leverte Thai Chicken på døra. Det var en stor overgang, men det fikk meg ned på jorda igjen, og det var jeg er veldig glad for det. Jeg synes når vi har så mange eksperter her, så må vi snakke litt om det vi var inne på før pausen også, dette med breddeidrett versus toppidrett, og hvordan vi nå en gang skal drive det i verdens rikeste land. For det er ikke noen fasit her, og det er mange sterke meninger, men la oss kjøre litt debatt på det. Ja, det er, altså, jeg av den gode gamle skolen. Det er sikkert høres like gøy ut som broren til Esten Orseter, men jeg tror virkelig på det. Altså stimulere hele mennesket, ta med seg det i idretten, og at vi begynner, altså vi må ikke for tidlig begynne å velge de beste, for vi vet aldri hvem det er. Og så er det dette at man lærer så uendelig mye av å være med på et lag, som du ikke lærer på skolen, og som ikke du lærer noen andre steder enn du gjør i garderoben. Det er alt fra sosiale normer til hva du kan si til du ikke sier, du kan dumme deg ut, og så videre. Så da tenker jeg, sånn som Torstein fortalte meg før vi gikk inn, at han ble jekket opp fra han var 12 år. Altså frivillig eller ikke frivillig, men da mister han på en måte noe av det omgangen med sine jevnaldrende. Det som vanlige ungdommer gjør, tenker jeg. Ja, kom an. Det man noen ganger kan bli konfrontert med når man ikke vil at det skal være så spesialisert, er jo dette med nivået, at vi mister toppnivå, eller at vi skal prøve å få et høyest mulig toppnivå.
Og jeg ikke imot det. Jeg, altså, jeg liker å se god fotball. Jeg liker å se alle idretter på toppnivå. Sykling fantastisk. Sommeren brukes jo mye på det også, ikke sant? Men det en sånn misforståelse av at ved at vi blir færre, så blir vi bedre. Det mot, jeg tenker motsatt. Jo bredere vi vi snakket om dette her i sted, jo bredere basisen jo høyere kan vi bli. Altså det føles ganske naturlig å tenke at jo flere vi jo bedre kan toppen bli. Og derfor så tror jeg idretten kan tenke mindre på tidlig og alder og alle disse tingene, og heller tenke å holde, ha flere med i idretten lenger. Og på den måten skape både bedre utøvere og også en arena som idretten til å påvirke til, som du snakker om, fysisk fostring, til fellesskap lenger, for vi mister de, og så kommer de inn i andre miljø som kanskje ikke like positive, eller fordi de ikke helt vet hvor de skal være og sånne ting. Så. Under, bare lyst til å ta det, for under sist EM var det vel, så ble jo Island veldig hauset opp, og de klarte seg jo veldig bra. Og det ble veldig, man kikket på den islandske fotballkulturen og tenker, hvorfor skal vi ikke gjøre det sånn i Norge? Der startet det tidlig med en viss spesialisering. Si litt om det. Ja, altså, jeg har spilt med en del islendinger, og det eneste jeg hører fra de at de har drevet med flere idretter. Ja. De drev sesongbasert. Om sommeren så kunne de ikke spille fotball ute, så da spilte de håndball inne. Og så drev de med andre ting, og de hadde... Så det det jeg sitter igjen med derfra, da, de jeg kjenner som fra Island, og at de driver sånn. Men, ja, så, de var litt, det litt mer åpenhet for å drive med forskjellige ting, forskjellige idretter lenger. På den måten bli mer allsidig. Ja. Jeg synes det et godt poeng, altså, nå ble Bård Borgersen nevnt her i sted. Altså, vi var en gjeng, og vi var gode. Og vi hadde egentlig alle forutsetninger, men det var faktisk Bård som ble den beste. Og det var ikke alltid på fotballbanen, men han hadde et stort idrettstalent. Så hvis han hadde begynt å sykle eller gjort noe annet, så hadde han blitt god også. Men han, altså, du ble spesialisert når du var 12, men Bård var på Inter når du var 18, og turte og drakk og tenkte ikke på toppet der til det hele tatt. Så jeg vet ikke helt hva jeg tenkte på. Unnskyld, Bård Borgersen. Ja. Nei, men jeg synes det er et godt poeng, for det var ikke sånn at Bård sto ut i noe veldig grad. Men han hadde de, altså han fikk lov til å leve et vanlig liv. Mm. Og så plutselig når han bestemte seg, så bestemte han seg for det. Mm. Jeg jo helt enig i begge de to. Så egentlig det synd, for vi burde jo være litt uenige. Men, nei, jeg har vært toppidrettsmann selv, men jeg brenner for bredden. Og som du sier, jo bredere bredden er. Og jeg tror det viktigste er jo at vi får engasjert flest mulig. Men vi elsker jo å ha topp i dette, og vi elsker jo at langrennsløperen er på toppen, og fotballspillere, fotballaget gjør det bra, men jeg tror jeg kan ikke noe fasit til hvordan vi skal få det beste laget, samtidig som vi skal tenke på bredden, men jeg tror det i hvert fall er viktig å tenke på bredden, at flest mulig har det gøy med idrett. Jeg trener nå fremdeles, for jeg elsker det. Sosiale, sykler en tur til Lillesand og har en kaffe og tilbake. Det, jeg bør ikke være svett engang, men det er en fin treningsøkt. Og det er det sosiale, som du sier, å være i garderoben og dusje og prate og ha det gøy. Vi må ikke skyve noen ut fordi de er litt dårligere når de er 10, 11, 12 år i hvert fall. Jeg tror det er viktig å få så mange som mulig med. La de få lov til å gjøre det de syns det er gøy. Fordi at lykken er ikke nødvendig som vi toppidrettsutøver. Det kan jeg si, fordi nåløy er så lite til de som tjener penger. Og mange av de som tjener penger, det kan vi jo se til og med i Lille Norge, så er det en del av de mister totalt fotfest når de er ferdige med idretten. Plutselig så er det ingen som ser på dem, og så har de masse penger i banken. Og så har de levt et liv som er helt unaturlig. De har ikke hatt beina på jorda. Og hvordan skal du da leve et normalt liv med kone og barn, og så har du plutselig bodd i utlandet der og har levt et helt annet liv? Vi må tenke på det, og vi må passe på hverandre sånn at ikke det skjer. Det er artikkel i Aftenposten på nett i dag omkring nettopp det. Ikke sant? Hvordan kommer du tilbake til et vanlig liv? Eller for første gang kanskje i livet få et vanlig liv når du gir det. Det var en topp sandvolleyballspiller, Tarjei Skarlund, som blant annet ble intervjuet i dag. Og hvordan han klarte 3-4 måneder som kontroller i en bedrift med økonomi før han bare fullstendig møtte veggen, og fikk hjelp da, måtte ha hjelp til å komme og etablere seg på et nivå hvor han kunne finne balanse, faktisk. Det som jeg tror er viktig er at det er en stor avskalling, og det må vi prøve å unngå. Så må vi stille spørsmålet, hvorfor faller folk fra? Og da tror jeg det er viktig den jobben Torstein gjør. Jeg tror han er mye viktigere for norsk fotball
noen som har sittet her i dag, eller noen som har spilt på landslaget og i profffotball. Fordi at dette er noe som rammer mange, og så tør han å si fra, da kommer det kanskje flere. Det er et store mørketall. Et annet helt tabuområde i fotball for menn, det er jo homofili. Mm. Det snakkes jo om, ergo det eksisterer ikke. Så da må man enten regne med at det er veldig mange som spiller og som har en homofil legning, eller så faller de fra før. Så jeg tenker at jo rausere vi er med menneskesyn, jo flere vi inkluderer og holder på, jo lenger vi holder på det, jo bedre blir vi idrett, jo bedre blir vi kanskje som mennesker. Jeg vet ikke. Det er jo et tema som vil komme i senere bøker av det, som er planlagt, Tallak, men du har jo allerede lufta det i den første boka her nå, i denne serien her. Torstein, jeg bare tenker litt på, du var nylig på et toppidrettsgymnas og holdt et innlegg. Fikk du motbør i forhold til det du sier her? Jeg fikk vel, det var ikke motbør, men det var litt av det jeg nevnte i sted med ja, men hva med de beste? Ja. Litt det spørsmålet der. De kan jo være, det kan jo være lite stimulerende, eller mangle det da. Jeg tenker jo at på den ene siden så kan det være godt for de beste å forholde seg til bredden og for de også. Som du sier, holde beina på jorda. Jeg var oppe i skyene. Ja, tenkte store tanker om meg selv og hvor jeg skulle være. Og det var jo også mitt fall også, fordi differansen mellom der jeg var og der jeg trodde jeg skulle være ble for stor. Men det spørsmålet som også ble stilt var jo dette her med, ja, men dette er unge, det er barn, ikke sant? Og da blir det jo litt svarskyldig da, for det er jo barn. Samtidig så spør de, ja, hvordan skal vi komme ut med, hvordan skal vi prate med barn om dette? Og da er jo min tanke tilbake var jo, trenger vi å prate med dem om følelser? Vi trenger ikke nødvendigvis å prate så mye om det, men kanskje se litt på hverdagen da. Se på den praktiske balansen i hverdagen. Hva bruker du tid på? Og anvende det som jeg nevnte med at det du bruker tid på er viktig for deg. Så hvis du da bruker tid på og frigjør tid til sosiale, frigjør tid til skolen, og at idretten begynner å anerkjenne skolen, det tenker jeg er viktig. Anerkjenne betydningen av skolen og det sosiale på skolen, også fritid, venner, av- og på-knappen, da, det, som jeg nevnte også i innledningen. Men, så det var egentlig det som de lurte litt på, hvordan det, og jeg har ikke noe svar på det, jeg bare tenkte høyt med de, hvordan det går an å gå fram med ungdommer da, og barn. Nei, det er jo ikke noe fasit egentlig, tror jeg, og det er kommet mye lenger nå, tror jeg, enn det var for 30 år siden eller 20 år siden, når jeg var i nærheten av Olympiatoppen og sånn. Fordi at nå prøver jo alle idrettsutøvere å få mulighet til en utdannelse samtidig som du er på et landslag, tror jeg, på en helt annen måte enn du gjorde for 25 år siden. Så der tror jeg vi har kommet lenger. Og jeg tror det er viktig å dyrke, for du trenger noen topper hvis du har lyst til å ha idrettsfolk som skal ha en motivator og noen å se frem til at just, kan de klare det, så kan jeg klare det. Men vi må samtidig ha nok ressurser til å ta seg av bredden. Så de beste må jo få den støtten de trenger for å utvikle seg. Hvis ikke så hadde vi jo ikke hatt Jerv og Start nesten i første eller elite divisjonen. Men det er viktig med begge deler, og det er kanskje ikke lett. Jeg har ikke noe fasit. Altså, fotballen, mitt inntrykk av fotballen da og nå er at den legger ikke opp til spesielt samarbeid med skole og utdanning i etterkant. Spesielt etter videregående. Videregående litt grann, men nå vet jeg ikke hvordan det er her, men min erfaring var at de ofte var på kant med hverandre, og det var erfaringene fra de trenerne på Vang, så hvor jeg var og snakket da, hvor jeg gikk på skole, at det er clinch mellom idretten og skolen, for de prøver å få det til. Og jeg var på skolen 3-4 timer i uka fordi fotballen trente, og jeg var 16 år og trente 10:30 og 15:30. Da er det ikke mye tid til skole, ikke sant? Så var det sånn at alle startspillere kom dinglende seg etter høstferien, og de ble sjelden frem til jul, for å si det sånn. Så jeg er veldig glad for at det er blir tatt på alvor, men det kan bli for mye også, tenker jeg. Tenk etter 10-15 års karriere da, så har du ikke tjent noen penger, og så har du hoppet over utdannelsen, og så står du på bare bakke, og du er pluss minus 30 år, og du har kone som er gravid, og så har du en liten unge fra før. Altså, det er jo litt av en start i livet, derfor så er det jo viktig å tenke, for det er jo bare noen bitte få som lykkes. Og som kan leve av det etterpå også. Så det å kunne leve etterpå og skjønne at det hverdagen kommer, kanskje forberede med hensyn til det med
hvor skal jeg jobbe hen ordentlig når jeg ferdig med å leie meg med idretten? Mm. Det jo viktig, for du, det et langt liv som kommer etterpå. Nei, altså, det var egentlig litt forlengelsen av det du snakker om der, at vi, skolen er jo lagt opp sånn fordi utviklingen hos ungdom, barn og ungdom, er, den skjer langt inn i ungdomsalder og tidlig voksenalder. Vi er ikke ferdig utviklet når vi er 16 år, altså hjernen fortsetter å utvikle seg, og det virker ikke alltid som idretten tar dette her på alvor, og stress i viktige perioder i livet kan være skadelig, langsiktig, i en så viktig utviklingsfase, altså kortisol, alle disse tingene, men at stresset som man utsettes for i en tidlig alder, og med manglende verktøy inni seg selv, tankemessig, følelsesmessig og ballast til å håndtere dette, kan få konsekvenser, da, uten å si graden av det, det er vanskelig å si. Det kommer an på individet selvfølgelig, men hvis noen så på meg når jeg var 12-13-14 og så hvor dedikert og fokusert jeg var, så tror jeg ikke de hadde tenkt at det skulle gå som det gikk. Og det er litt av den... Og det samme som når man snakker om talenter, vi vet ikke hvem som blir gode, og vi vet heller ikke hvem som kommer til å håndtere denne hverdagen. Og da gjelder det kanskje å slappe av litt, vente litt, og heller la folk få ballast gjennom skole, erfaring, sosialt, sånn at de kan håndtere både det å bli kjempegode, som er en kjempeutfordring, som du snakket om. Om du har masse penger og lykkes, så likevel skal du håndtere det også. Så det gjelder for alle, uansett. Mm. Eller å være midt på tre, for eksempel. Håndtere det også, det gjelder uansett da, å få den ballasten. Og der er ungdomsalderen og videregående avgjørende. Vi skal nærme oss en liten avrunding, og har lyst til at vi skal vise noen filmklipp også, Dag Otto, som du har med deg. Det synes jeg hadde vært fint å runde av med, men jeg lurer litt på, Torstein, du er 25, du er midt i studiet. Hva er dine drømmer fremover? Hva har du lyst til å bruke kunnskapen din og utdannelsen din til? Du skal slippe av noen statement på det, men hva kunne du tenke deg? Det første er at jeg har vært veldig opptatt av at når jeg har begynt å snakke om dette, at jeg ikke tar et faglig standpunkt nå, fordi jeg er for det første ikke ferdig med studiet, og føler ikke at det vil gi noe. Og det er ikke det med historien som er så interessant. Så videre så har jeg egentlig bare lyst til å få folk til å snakke. Jeg har fått utrolig mye mail fra hele spektret, fra landslagsspillere til juniorspillere på laget jeg ikke kjente til engang. Jeg var oppe på femmila på Holmenkollen i fjor vinter, og ble overrumplet av en herlig juniorspiller fra en klubb i Vestfold som hadde lest en av kronikkene jeg hadde skrevet, og var, liksom, sto sammen med kompisene sine og fortalte meg hvor takknemlig han var for at noen hadde snakket om dette. Så det var en sterk opplevelse, fordi det virker som om det jeg sa i sted, at det er ikke så unikt, men folk føler ikke at det er noen arena for å snakke om det. Og det er det som er viktig, og som denne boka her også åpner opp for dette her. Det er så viktig å skape en arena, og sånn som det møtet her, en arena for å snakke om det. Og jeg ser at vi har en del kanskje unge fotballspillere ute i de som ser på, og jeg tenker at det er noe med å ta dette litt på alvor for sin egen karrieres skyld, og for sin egen, ikke tenke sånne tunge tanker, men bare være, kanskje finne noen å prate med, og hvis man har noen å føle på, og tørre å ta tak i treneren din, eller noen du kjenner oss, og fortelle om hvis du reagerte på dette, eller noe vi har snakket om. Så dere har krav på det, og det må dere, er dere nødt til å gjøre noe med, hvis dere føler dere trenger det. Dag Otto, du har hatt veldig mye gøy, tror jeg, i livet også nå i senere år, og du har vært heldig. Du kom inn i et programkonsept, eller flere konsepter med TV2, og du har utfoldet det. Ja. Og det har vært veldig gøy. Ja, det er både og. men der er en baktanke med det, og det er det der å komme seg litt unnenfor komfortzonen. Ja. Altså, jeg drar jo med Christian høyt og lavt, og han er mer redd enn han ser ut på TV, ja, for å si det sånn, det er ikke skuespill. Men han har vokst, og
Det mener jeg generelt i samfunnet, at vi må komme oss litt utenfor vår egen komfortzone. Og mestrer du det, så tror jeg du mestrer mer siden. Så vi har forskjellige zoner, og jeg jo privilegiert som får lov til å reise verden rundt og gjøre dette på TV. Tenkte jeg skulle vise et lite klipp etterpå. Men uansett så... Jeg er veldig glad for at jeg hoppet av på tiden. For det at hvis ikke så hadde vært pensjonist for 3 år siden. Mm. Og jeg føler meg ikke som en pensjonist. Men jeg trivdes... Mannen er 60 år. Var, ja, men det var ikke derfor jeg jo, sa det. Jo, kom. Nei. Men jeg er glad for at jeg fikk de årene i politiet også. Jeg trivdes jo sinnssykt godt når jeg var der. Og det tror jeg er litt viktig. Uansett hvor du er henne i livet, så må du prøve å trives. Mm. Og hvis du da forandrer situasjonen, sånn som du har gjort nå, du digger jo når du spilte fotball. Men nå er det jo, hører jeg jo at du brenner for skolen. Og det er jo viktig å trives der du er, når du er der. Mm. Og ikke hele tiden. Jeg har i hvert fall tenkt at hvis jeg blir gammel og eldre enn det her er nå, så har ikke jeg lyst til å sitte og angre på alle de tingene jeg ikke gjorde. Mm. Jeg har lyst til å ta noen utfordringer og heller gå på trynet av og til. Men det er min filosofi. Og så brenner jeg for breddidrett. Jeg reiser mye rundt og prøver å få folk ut. Jeg har vært ute. Jeg jobbet med en som veide 189 kilo og var 30 år. Han hadde ikke syklet siden han var 15. Mm. Han trodde ikke han kunne sykle. Han var alt for stor. Og han ville ikke ut. Vært hjemme langtidssykemeldt over lang tid. Jeg leide han ut 500 meter, og så kom jeg tilbake 2 dager etter, så gikk vi litt lenger. Og etter en måned så kunne vi løpe fra en lyktestolpe til neste. På halvannet av 2 år så veier han under 100 kilo. Mm. Altså, og han har fått tilbake jobb og gnist og alt mulig, og det er kun fysisk aktivitet. Mm. Den beste medisin for fysisk og psykisk helse. Det brenner jeg for. Ja.